Hei alle sammen. Utrolig gøy å se så mange. Jeg tror dette kommer til å bli en kjempegøy kveld. Jeg gleder meg vanvittig mye og har gjort det lenge. Jeg tror dette blir veldig, veldig bra. Så håper jeg at dere alle sammen koser dere i kveld. Og da synes jeg vi skal ta vel imot kulturprisvinneren for 2018, Rolf Erik Veland. Kjente dere den lyden der? Selve lyden av 60-tallet. The Beatles' Hard Day's Night. Ja, jeg skal ikke si hvordan det går i G, et eller annet 7 pluss eller noe sånt, men det er noe det. Først og fremst, hjertelig velkommen. Jeg er helt overveldet av å se så mange mennesker spendere tid og penger en hel lørdagskveld for å komme her og høre hvordan rocken kom til Ravnanger. Og det er jo 50 år siden, og vel så det. jeg var så heldig, kan du si, at jeg vokste opp her på Ravnanger 250 meter tvers over veien der borte i det høye hvite huset. Og den gangen så var det jo hverken Ravnanger ungdomsskole eller Ravnanger grendehus påtenkte her. Her var jo bare myrer og folk som gjette sauene sine. Det skal vi kikke litt på senere, men der kunne jeg sitte i kjøkkenet og se bort på disse myrene her, og det så ganske annerledes ut den gangen. For på det tidspunktet så var det ikke mer hus på Ravnanger enn at alle visste hvor alle bodde. Sånn? Og der oppe bor Alfen og de, og der borte bor Kristian Ravnanger og sånne ting. Så altså, alle visste, ja, alle visste, kjente alt. Men mens jeg er inne på dette med Ravnanger og Grendehus, så kom jo det til fordi at gamle ungdomshuset nede på Tveit, det brant ned. Har ikke noe med meg å gjøre, jeg var vekkreist på det tidspunktet. Men det var jo en betydelig forsikringssum som kom ut av det hele. Noe godt må jo komme. Så var det da en mann som gikk særlig i bresjen for at nå må vi bygge et kulturhus på Ravnanger. Et grendehus, som vi kalte det, for vi måtte ikke kalle det for kulturhus. Og det er han, personen har vi med oss her i dag, det er Erling Ravnanger. 90 år, fremdeles opptatt av bygdens ve og vel. Hvor er du, Erling? Du må bare reise deg opp så alle ser deg. Nei, det var ikke hvem det. Han har bare beskjeden nok satt seg langt bak, så han vil være anonym. Ja da. Vi har, når det gjelder det å snakke litt om våre forfedre, eller de som gikk før oss, så har vi jo veldig mye å takke dem for, fordi at vi som var oppvoksende slekt den gangen, vi fikk lov til å drive på med det vi var interessert i. Og for mitt vedkommende så var det jo musikk, og musikkens veier, den er jo liksom uransakelig. Så den førte meg mange steder over hele landet, steder som jeg aldri ellers ville besøkt hvis ikke vært fordi at jeg spilte i band, og dro det litt lenger enn de vanligste bandene gjorde da. Men, og det førte meg også senere til Danmark, hvor jeg ble boende i 4-5 år. Og det førte meg til Sverige og til England. Og i 1980 så ble vi faktisk norgesmestere i rock
i konkurranse med 460 band fra hele landet. Og det var med Ellison. Yes. Tusen takk for det. Sånn, alt må jo starte et sted. Og det er jo akkurat det denne kvelden her skal handle om. Sant? Hva skjedde på det tidspunktet? Og hva som gjorde at vi da begynte å spille i dannet band? Og i januar i år, etter nesten 39 år etter vi vant NM i rock, så fikk jeg faktisk tildelt, nå tar vi en avduking her, Kjipekjæringer for 2018. Og den er tung. Den er virkelig tung. Ikke akkurat de der vektene jeg trener med til dagen. Sånn. Du ser derfor jeg har problemer. Men det er ikke ofte, særlig i disse tider, at Askøy kommune får skryt. Men det skal de få i dag. Og det er fordi at kulturavdelingen, Askøy kommune ved kulturavdelingen, hadde stelt i stand en fantastisk tildelingskveld for forskjellige priser i huset i Florvåg i januar i år, der kultursjef Gunnar Brynjølsen på vegne av Askøy skal ha litt applaus for det der. Og hvor er du, Gunnar? Det er litt vanskelig å se. Her sitter han. Du må reise deg opp, vet du. Gunnar Brynjølsen. Legg merke til Askøy kommune. Ja da, nei. Nå hørte jeg det var nettopp et nytt kokevarsel, men jeg skal ikke gå mer inn på det, synes jeg. Men altså, tenk at det var noen her på Askøy som hadde foreslått meg som verdig kandidat til Kjipekjæringer. Og det var jo, det kom jo totalt overraskende, for jeg har jo aldri tenkt på at jeg en dag skulle stå og ta imot en sånn pris. Fordi at når jeg jobbet da i Askøyværingen særlig, da hadde jeg jo intervju med mange av disse her vinnerne av Kjipekjæringerprisen over mange år. Og det skal jeg også ta med, at en av de som også fikk utdelt pris på den tilsendingen i januar nå i år, det var, hun er her i kveld, Dagmar Lyngbø Eriksen. Hvor er du henne? Nå må du reise deg. Og der er hun. Hei. Takk for sist. Gjør det. Nei, men det er bra. Askøy kommune, ja. Og under den tilstendingen der, så skulle vi opptre, men for første gang i mitt liv, på en scene, så måtte jeg bare melde pass, fordi at jeg hadde ikke stemme til å knapt nok holde takketal. Men, så nå har jeg lovet at vi skal spille ved neste års utdeling. Meg og kultursjefen har inngått denne avtalen. Men under der så var det noen unge musikkskoleelever fra Askøy kommunale musikkskole som opptrådde under ledelsen av læreren i Chris Møller. Og så tenkte jeg det, ikke da, men litt senere, at hvordan kan jeg gi litt tilbake igjen og kanskje fortelle litt om hvordan dette hele startet. Og bringe litt sånn en bro fra fortiden til nåtiden, og så til fremtiden, de som da skal bære arven etter oss, for å si det sånn. Og da tenkte jeg at kanskje jeg kan bruke disse ungdomsskoleelevene. Tok kontakt med Chris Møller. Han tente på ideen. Jeg sa jeg hadde tenkt å lage et lite show, om de kunne tenke seg å være med og spille oss
som nybegynnerbønn anno 1965-66. Det skal vi få oppleve i kveld. Så, ja. Så det at, hvordan begynte det hele? Vi skal ta dere med tilbake igjen til 60-tallet, men først så skal vi en liten snutt innom 50-tallet, og vi ser hvordan det startet ute i den store verden. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock. Det var Bill Haley and his Comets fra 1956 som skapte litt sånn furore alle steder, unntatt i Norge. vi hadde jo bare en radiostasjon. Og du vet, vi trolltunger som var ikke mer enn i kortbuksalder den gangen, og sjøstøvler og ja. Vi interesserte oss ikke for musikk eller noe sånt, vi var opptatt av helt andre ting. Askøy, det levde sitt søvnige liv med sauer på beite. Her har vi Bertin Sørli, og her, akkurat der er ungdomsskolen som vi befinner oss i dag. Bussene, de så sånn ut, og det var støvete veier, som dere ser. Og nede på myrene her på Ravnanger, der hoppet vi støv, høyde med støv. Fantastisk. Og der har vi en kjent kar som vi skal snakke om senere. Så hadde vi en landsmann, myndig landsmann, alle kjente Brekken. Vi var livredd. Nå kommer Brekken. Sånn. Igjen med porten. Men den gangen så var det jo skikkelig vinter, og så vi var jo litt opptatt av sånne ting da. Om sommeren så badet vi i Storåtene, og da så Ravnanger omtrent ut som dette her. Sånn. Og vi badet jo der nede på Vassbakken, som det heter. Og det store bygget i midten, det er jo den gamle landhallen. Og det, den åpne plassen der, der ligger Ravnanger senter i dag. Så sånn så det ut på Ravnanger i den tiden. Noen ganger så badet vi i Båteviksvannet. Og der bygget vi... trykket vi kanskje en gang for mye. Og der bygget vi kanoer, så de lekket som en sil, og vi paddlet fra en enden av viken over til andre siden. Og da var det om å gjøre paddlet så fort at kanoen ikke sank før vi kom til over. Det gjorde han som regel. Men sånn så lærte vi også å svømme. Og så når det gjaldt musikk, så hadde vi jo da radio, selvfølgelig. NRK. Og noen få hadde platespillere. Og så innimellom klassisk musikk og salmer, mens de andre hørte, ute i verden hørte på Bill Haley's Comets, så kunne vi få høre det skjer, det skjer. Jeg kan ikke si deg mer. Nora Rockstedt. Ønskekonserten hver mandag, den hadde to popmelodier på, men da var vi kommet ut på 60-tallet. Men som regel så var det da et par barnemelodier, og resten var salmer og salmer. Blant annet den her, så vi måtte lide oss igjennom hver eneste mandag. Den som kommer om et lite øyeblikk. Den store hvite flok. Husker den? Det var slitsom gutt hver mandag. Herregud. Men så begynte verden å gå fremover på Askøy også. I 1963, da var det flere og flere som kunne kjøpte seg fjernsyn. Men det var ikke alle som hadde det, så derfor samlet alle ungeflokkene i nabolagene og så på Kvitt eller Dobbelt, eller Lucy Show, eller Disneyland. Men det var alltid fullt av unger der, så her har vi også barnetv. Vet ikke om det er noen som kjenner de der.
Ja da, så verden der begynte å gå fremover her på Askøy. Bygdens store mann, Christian Ravnanger. Noe som husker han? Han hadde etablert selvbetjening på Ravnanger allerede tidlig på 60-tallet. Da, akkurat når denne låten er sluttet, så hadde de vunnet. Her har vi han, inne i butikken. Og der kunne da folk handle på bok, Kriten, hos Gunvor Gundersen og Gunvor Ravnanger. Ja da, og der fikk man også siste nytt på sladderfronten. I tillegg så hadde Christian Ravnanger også tatt initiativet til å danne musikkorps på Haugland skole. Og vi var da ute og marsjerte på det. Jeg tror det er første gang vi er ute og marsjerer her. Og med nye instrumenter og greier. Det hadde vært innsamling i hele bygden til instrumenter og greier. Og dette er vel prøvemarsjering før 17. mai. Du ser det litt sånn lett vårlig i luften og regn selvfølgelig. Og så hadde vi da en tendens. Alle guttene gikk med sånn topphuer som dere ser her. Og unge Veland, han var med gul topphue, stor basun. Han så der. Han var jo selvfølgelig minst alle, akkurat så vært til. Ja. Ja, og så vi ungene hadde jo da gått på notekurs. Og på en eller annen merkelig forunderlig måte som vi ikke skjønte noe som helst av, Så gikk jeg var jeg faktisk den beste i min klasse på dette kurset. Jeg fikk jo utdelt denne basunen. Jeg ville jo ikke ha den, så jeg ville ha trommen, jeg, vet du. Men det gikk ikke. Ja, og da, her ser vi da to kjente, håpefulle ungdommer. Unge Veland som spiller basun, mens min klassekammerat Egil Ravnanger, han prøver seg på trekspill. Jeg tror at dette var den første duoen på Ravnanger. Jeg vil si sånn, han varte bare den ene kvelden, men det var greit. Ja. Men på dette tidspunktet så vi var jo begynt å bli litt opptatt av musikk, men så begynte jeg å interessere meg for popmusikken. Og det der kom Cliff Richard og Elvis Presley. Det var jo fantastiske artister som vi begynte å få litt øynene opp for. Ja. De hadde drevet med tannbleking allerede i den tiden. Ja da. Det var jo noen som hadde platespillere i heimen, skulle jeg si, så det kunne vi slumpe til å høre disse låtene her. Vi ble jo mer og mer interessert i det. Så vi må jo være ærlig og si det at den interessen for kroppsmusikken, for meg, den var litt dalende. Men de skal jo ha all ære for at de satte i gang egentlig min interesse for musikken her, fordi de hadde jo skarptromme i korpset. Og cymbaler. Og jeg som lå spilte tuba, som jeg egentlig ikke ville spille, men det gikk nå det også. For jeg var så, for å si det sånn, dritlei av å alltid få anstemme. Så det var anstemme, det lignet jo ikke på låten i det hele tatt. Det var bare sånne der som helt annen tone, liksom. Ok, men vi lærte noe å spille på det. Men det, tilbake til den skarptrommen, den klarte jeg å låne med meg igjen, og så fikk jeg også sneke meg til en cymbal som jeg hang opp i en snor fra taket på den lysledningen som gikk bort på lampen. Så den hang ned der, og så hadde jeg noen krakker, de lånte noen panner nede på kjøkkenet. Og så hadde min mor, hun hadde kjøpt Husqvarna symaskinen, elektrisk, vet du, sånn med en sånn pedal. Ja,
Så smått så begynte jeg å spille litt trommel, og det var jo litt gøy. Men også korpset, og så var det jo bedehusmiljøet, fordi at vi måtte jo gå der det skjedde noe. Jeg kunne fortalt mye om bedehuset, men og de fruktkorgene de loddet ut, ja, det var ikke alltid de var helt full da. Nei, det var ikke rundt med. Men det jeg husker fra det bedehusmiljøet, det var jo at min bestemor, hun hadde en gitar. Og den gitaren, den så sånn som dette her ut, hvis de sier, whoop, wow. Jeg har tatt med den gitaren i dag. Den er over 100 år gammel. Og der spilte hun med så enkle grep. Han teker ikke glansen av livet, den frelser som kaller, ja, jeg kan jo. Ja, det var av og til sånn. Og så var det en annen som het Når han styrer båten så går det så bra til himmelens stad. Hadde min bestemor visst hva jeg har brukt denne gitaren her til, så... Men det er faktisk kommet mange låter ut av den, da, for å si det sånn. Ja da. Så moren til kompisen min, Svein Johansen. Er du her, Svein, i dag? Han er beskjeden, sånn. Moren til Svein, Ingeborg Johansen, hun var medlem av, hva det heter, Indre Sjømannsmisjon, var det. Og hun hadde en barnesangforening da, nede i kjellerstuen. Og hver onsdag så samlet de, da, hun oss 10-11-åringer til sånne der åndelige informasjon. Og sang akkurat de samme sangene når han sier dem. Så de kjente vi igjen. Og det er jo klart at det var jo sanger som egentlig brant seg inn i de barnesinnene våre, som vi husker 50 år etterpå. Det er jo bra, ikke det? Så nå begynner det å skje ting her. Sommeren i 1964, da var jeg 12 år. Tror jeg. Da fikk vi tilbud om å være på en sånn kristen barneleir ute på Hernar, omtrent så langt ut i Øygarden du kan komme. Og dette her var jo spennende, fordi at sommerleir og greier, vet du sant. Og vi skulle reise med Øygardsbåten, så vi så et lite glimt av her i sted. Der kommer den, Vesker. Og det var jo utrolig spennende for oss som aldri... Ja, vi hadde jo vært utenfor Askøy, det hadde vi, men ute i Øygarden er vi liksom aldri der. Og vi kom ut der og ble innlogert i private hjem. Og der ute så skjedde det to ting som egentlig forandret livet mitt. Kanskje ikke akkurat sånn som Indremisjonen hadde tenkt seg, men... men så... ja, så sånn er det. Det er ikke alltid det går sånn som jeg ønsker, men det er sånn, det gjelder jo oss alle. Sånn. Men jeg må bare fortelle en ting om at jeg skal bare illustrere hvor mye det blåste der ute. Dette var jo sommer, og da var det jo nordavind, så det var helt ute i Øygarden. Den nordavinden slår alle rekorder.
Så vi fant jo på det, meg og Kjell, tror jeg, det var en kompis av meg. Vi gikk opp på en høyde der, og så skulle vi se om vi kunne klare å spytte mot vinden, og så dukke, for at vi ikke... Men dukket for det midt i trynet, for å si det sånn. Det var ikke alltid vi var rask nok. Men du måtte ta i, sånn. Så ned. Vi var jo litt kreative. Vi måtte jo finne på noe, sant? Vi kunne ikke bare ha all denne andakten og det gjennom. Men selvfølgelig, det var gøy. Men det som jeg sa, tilbake igjen til de der kjeldsettende tingene. Fortelle dere en liten hemmelighet, sant, for det er like rett å få det ut. Vi hadde middag i bedehuskjelleren hver dag. Vi hadde begynt jo med flaggheising, så var det en andakt, og så var det en liten times pause, og så var det en liten andakt igjen, og så var det middag. Sant? Og en dag så fikk vi servert kjøttkaker. Og jeg... likte jo kjøttkaker, selvfølgelig. Jeg var jo gledet meg skikkelig til det. Helt til jeg fikk de servert. Og dette er jo, her ligger kjøttløken på utsiden. Men det var svære løkbiter inni der. Og du vet, det sitter en liten 12-åring der, og så holdt på å brekke meg. For det var grusomt, og jeg kunne ikke si det til noen, så må det liksom late som egentlig, nei, jeg likte ikke maten. Det var så forferdelig. Og siden den gang, folkens, så har jeg aldri likt løk. Jeg skal bestille noe, så sier jeg helst uten løk, takk. Ja. Ja da. Men den andre skjellsettende tingen som gjorde at jeg kom hjem helt frest, ikke på budskapet til introduksjonen, men jeg ble da helt frest på The Beatles. Grunnen til det var jo det at sønnen i huset, han hadde vært med Øygårdsbåten til byen, kjøpt seg platespiller, og så en plate av The Beatles, Twist and Shout. Herregud. Jeg har aldri hørt maken. Men du vet, vi lå oppe på loftet der, og så, det var jo ikke noe isolasjon imellom. Det var bare de plankene der, sånn at vi hørte jo like godt som de som satt nede i stuen. Og han spilte denne platen om igjen og om igjen og om igjen. Til slutt var jeg hjernevasken. Og da var det det at jeg hadde jo aldri hørt magen til slutt, til musikk. Og vi som har hørt på når lysene tennes der hjemme, og det som skjer, det skjer, hørte en sånn type musikk. Wow. Nei, det var gøy. Så da kom jeg hjem igjen. Og... det var altså et vendepunkt i mitt liv. Og etter det så var det da kun en drøm som sto i hodet på meg. Det var å kunne få kjøpe meg en skikkelig slagverk og så spille musikk akkurat som Beatles gjorde. Sånn. Men det var ikke så lett fordi at jeg ikke hadde penger. Og noen av de store guttene som vi kalte dem for, 15-åringene, de hadde kjøpt seg en bærbar platespiller, og så ble vi samlet da på sommerskveldene utenfor butikken, og der hørte vi, så den ut. Nå ligger det et annet hus der i dag, men det er altså rett bortenfor Ravnanger senter, omtrent der så vi svinger inn til Ravnanger senter. Der ble vi samlet om kveldene og hørte på plater. Så de som hadde hatt råd til å kjøpe en plate, de spilte den selvfølgelig. Og om det var forløperen til diskotek, ordet diskotek var ikke oppfunnet den gangen, men det var jo
det kanskje forløperen. Og i tillegg så dukket det opp en del byjenter, som for de ferierende hyttefolket. Det var masse hytter der som bergenserne kom utover om sommeren. Gjerne med en planke eller to på skulderen på bussen, og så skulle de bygge seg hytten. Fungerte. Jentene de var jo oppe og så hygget seg med, eller ble kjent med disse store guttene da. Hadde ikke så mye øye for oss smågutter der, så vi var ikke interessant. Men de store guttene, sånn som Arn og Terjen og Arviden og Geir og Oven og til og med min storebror Leon, som jeg i kveld. De ble jo oppfattet av disse jentene, og noen av de endte jo faktisk opp som strillekoner noen år senere. Men det er jo det er en helt annen historie. Det var en av de låtene der som virkelig, da skjønte vi, da Beatles, det var virkelig tingen. Og I Saw Her Standing There, de gjorde jo enda at jeg fikk lyst til å spille selv. Så det er skaptrommet fra skolekorpset, det brukte å øve for, så aldri så galt at det ikke er godt noe. Men korpset skal jo ha æren for det at jeg da begynte å spille. I september 1965, tror jeg det var, da sto jeg konfirmant og fikk jo hele 450 kroner. Wow! Sant? En 14-åring fikk så mye penger, og i tillegg fikk jeg en transistorradio, så jeg fikk inn Luxemburg på om kveldene under dynen. Så jeg fikk høre mye god musikk, men da hadde jeg faktisk nok penger til å kjøpe meg et brukt slagverk. Så jeg tok bussen til Kleppestø på disse støvete landeveiene, og det var jo, Ravnanger var jo langt ut på bondelandet den gangen. Det var ikke sånn så streite veier her gikk det, sånn som det her. Det husker sikkert de som er gammel nok. Men ut på Lyngbø av alle steder, og så måtte over fergen, ut på Lyngbø, buss, sant? Og så for å kjøpe noe sånn her begynnerslagverk, så sønnen i huset skulle selge, og jeg vet ikke om han begynte militær eller noe sånt. Ja, det var greit. Jeg hadde jo penger, så jeg ville jo ha slagverk, så var jo da, hvordan skal jeg få det med meg? Jo, jeg måtte ta bussen selvfølgelig, tilbake. Inn i bagasjerom på bussen, så den gangen det i Laksevågsbussen, de var jo grå, de jo. Alt var grått. Men ned med bagasje, og så var det da å få det bært ned til fergen. Og så sto jeg der, måtte passe på dette her, så jeg sto ved siden av den trappen som gikk ned, og så hadde trommesettet der ved siden av meg. Egentlig ganske kryvet, sant? Liten ungdom der. Og selvfølgelig samme prosedyren når jeg kom til Kleppestø, da var det inn på bussen med trommesettet og fikk det noe, fikk det med meg hjem. Så da begynte det liksom også å skje litt ting. Så hadde jeg truffet en, eller truffet, vi var jo litt sånn fotballkamerater. Vi drev jo, spilte fotball om kvelden, og når på disse myrene så Ravnanger ligger nå. Der var det en da, litt eldre kar enn meg, da, men Atle Jakobsen. Atle, er du her i dag? Atle? Høy! Nå reiser jeg opp. Det er vi, Atle. Han skal vi få høre mye om i kveld. Jeg skal ikke foregripe begivenheten enda, Atle. Men han, også en Håkon fra Tveitevåg, der så jeg bor i dag forresten, de hadde lært å spille gitar av mødrene sine.
sant, det var kassegitar og bedusang og sånt. Men de lerte noe. Og så gikk han stadig vekk og sang på Walking back to happiness, oppa, oh yeah, yeah. Oppa, oh yeah, yeah. Og det der, det gikk jo rett. Hei? Det var første platen jeg kjøpte. Så du, kan du ikke komme opp her og fortelle litt? Første platen jeg kjøpte fra Helene Shapiro. En ung 17-årig engelsk dame, jente, som gjorde stor suksess med den. Og da skjønte vi at vi hadde jo litt sånn sammenfallende interesser for musikken. Og Håkon, han hadde det. Så vi fant ut at vi skulle se om vi kunne danne et band. Og Håkon, han hadde til og med kjøpt seg en sånn der krystallmikrofon så du kunne feste på gitaren og så plugge inn i radioen på grammofoninntaket. Og plutselig så var det elektrisk kassegitar. Fantastisk, skjønner du. Og så fant vi ut at nei, nå må vi må se om vi kan skaffe oss litt bedre instrumenter. Så Atle, han hadde jo hadde litt sånne jobber på si, så han hadde skrapt nok penger til at han kunne kjøpe en gitar på avbetaling. Så vi fant en annonse i Norsk Ukeblad, og der stod det at de solgte da elgitarer, skikkelig elgitar. Uff, vi hadde jo bare sett det på bildet. Og på postordre og på avbetaling. Så det gikk bare den veien. Atle bestilte en Kawai elgitar til 275 kroner, hvis jeg ikke husker feil, på avbetaling. Og den skulle sendes med posten. Og når den endelig ankom postkontoret. Herregud! Det var jo julaften og 17. mai. Med en gang vi har fått den ut av den der luken på postkontoret, så var det opp, opp, opp. En elgitar! Herregud! Så Atle Jakobsen, Ravnagers første elgitarist. Ja da, det var ikke mange som visste det, fordi at han gikk jo en annen vei senere, men det skal vi komme tilbake igjen til. Og her har vi da Atle på gitar, Håkon med strikkejakke, og unge Rolf Erik Werner på sitt begynnerslagverk, som står over. Ja da, vi måtte jo begynne et sted. Så, og det er en ekte elgitar, det var det. Strengene var så mye over, de presset de ned, men så var det jo det her med forsterker, sant? Altså, en elgitar, den gir jo ikke lyd ifra seg, med mindre han er koblet til en forsterker. Og siden vi allerede hadde fått fjernsyn i huset på det tidspunktet, så ble ikke radioen vår brukt til så mye, så jeg spurte, kan jeg låne radioen med meg på øving i kveld, pappa? Ja, vi skal jo se fjernsynet, eller ikke? Så her, denne radioen her, den gikk jeg med under armen på hver øving. Og da måtte vi gjøre sånn at disse pluggene her, de måtte jo skiftes ut med to såkalte bananplugger. Så du kunne stikke inn i to små stikk bak i det, sette den på grammofonopptak, og så skru opp alt det du kunne for å få litt lyd. Men det fungerte. Hva var han Mjelde kalte? Legge stein på stein, sånn. Det var det. Så min far, han skal ha æren fordi at vi hadde elgitar med lyd. Det var jo selvfølgelig da milepæl. Milepæl, ja.
Og Ingeborg Jakobsen, moren til Atle, hun viser all mulig godvilje, og det skal hun ære for. For at Håkon og Atle og unge Rolf Erik Veland kunne danne Ravnagards første poppen. The Ghosts! For dette her skjedde så tidlig som på nede på myrene, som vi kaller det for. Og nå skal vi ta imot disse unge musikkskoleelevene. Som for anledningen heter The Ghosts anno 1965. We come on the stoop, John B. Grandfather and me. Around us a town we did roam, drinking all night. Got into a fight, yeah, yeah. Feels so broke up, I wanna go. Stop the John B. sales. See all the mainsail sets. Call for the captain ashore. Let me go home. Let me go home. I wanna go home. Yeah, yeah. Feels so broke up. I wanna go home. The first mate he got drunk, broke in the captain's trunk. Constable had to come and take him away. Let me go home. I wanna go home. Yeah, yeah. Feels so broke up. I wanna go. Up the John B. sail, see all the mainsail sets. Call for the captain ashore. Let me go home. Let me go home. I wanna go home. Yeah, yeah. Feel so broke up. I wanna. The poor cook, he got a fit and threw away all my grits. And then he took an eight to follow my corn. Let me go home. I wanna go home. Yeah, yeah. This is the worst trip I ever been on. Up the John B. sail, see all the mainsail sets. Call for the captain ashore. Let me go home. Let me go home. I wanna go home. Yeah, yeah. Feels so broke up. I wanna go home. Oh, well, I feel so broke up, I wanna go home. Thank you, Gail. Thank you. Ja, han lignet litt på meg av trommeslageren her, sant? Nei, det var det at jeg var inne og hørte på dem, og så tenkte de at
Ja, det var väl kanske sån vi låt när vi begynte att spela. Det var Sloop John B av Beach Boys. Och vi ska få träffa dig lite, Jannik, lite senare. Men noen år før vi var kommet så langt, så hadde Mimmi Sivertsen prøvd å... Hun har startet opp en sånn butikk. Hun vil ta opp butikkkonkurransen med Kristian Ravnanger. Og hun hadde bygget en liten landhallen der. Hvis vi ser den butikken til Kristian til venstre, og så den hvite avlange bygningen der. To butikker, 50 meter ifra hverandre. 40 hus på Ravnanger eller noe sånt. Det kunne liksom ikke gå i lengden da. Men hun holdt ut en del år, tror jeg. Men så måtte hun legge inn årene. Men du vet, det er aldri så galt at det ikke er godt for noe. For de tomme butikklokalene der til Mimmi, de ble overtatt av Ole Pedersen fra Florvåg, som sammen med koden Elsa åpnet en liten kafé der, med Respatexbo. Og det beste av alt, ja, der kunne du få kjøpe da hotdog til 1 krone. Eller hvis du ikke hadde råd til det, så kunne du få et hotdogbrød med ketchup og sende til 25 øre. Fantastisk, hva? Ja, vi snakker om 1960 kroner eller noe sånt. Så men det vet jeg, det var ikke alltid du hadde en krone da. Softisen kostet 25 øre forresten. Og kronisen, den kostet en krone. Ja. Men det beste av alt var det at han hadde fått inn en Wurlitzer jukebox. Og der kunne du spille 4 plater for 1 krone. Og det, her var det snakk om skikkelig musikk. Så akkurat den typen musikk vi likte. Så vi ble jo hengende på denne kaféen til vi nesten ble hevet ut for vi ikke kjøpte noe lenger. Vi har ikke mer penger til å kjøpe for. Ja, men der fikk vi stiftet bekjennskap med absolutt det siste som var fra England. Rolling Stones, Beatles, Animals, Hollies, Manfred Mann, Who, Small Faces, absolutt alt. Og det som var, så den leverandøren som skiftet ut i platene, de brakte oss til musikk, popmusikkens himmel, for å si det sånn. Og at Ole han holdt ut alle der nymotens musikken, og ikke minst ungdommene her som satt der inne i timesvis og spilte plater. Det står det betydelig respekt av. Og sannheten er jo det at Ole og hans kafé skal ha virkelig stor ære for at vi ungdommer da fikk en fantastisk strålende og gøy ungdomstid her langt ute på bondelandet på Ravnanger. Ja, det er bra. Etterkommende etter Ole, sitter der. Yeah. Den der hitten der, Rolling Stones, Satisfaction. Og så, jeg trodde det faktisk at den gitaren var spilt på en saksofon. Men det var en gitar på full vreng. Og Atle, han fikk nesten samme lyden i radionetten på en liten høytaler, så det at den høytaleren skrek jo og vrengte seg, så nesten tok fyr da. Jeg kan ikke huske om høytaleren ble sprengt akkurat der og da, men i hvert fall så var det mange høytalere som ble sprengt grunnet overbelastning i årene som fulgte. Så det var nok om det. Men nå begynte tingene å skje fort. Vi hadde fått nytt øvelokale her på forloven til Atle og de, Løo, som vi kalte det. Og det er et lite rom ved siden av høyloftet.
Og siden ingen hadde hørt om begrepet HMS den gangen, så tok vi ikke så nøye om det var brandfarlig. Men der er låven der, ser dere der. Og der øvde vi, og så stod det to kyr på... Tror ikke de likte musikken. Men om ikke kyrene likte det de hørte, så var det andre som gjorde det. Faktisk noen av bygdens jenter. Så begynte jeg å bli litt sånn interessert i å høre på The Ghost øve på Løv. så de begynte jo liksom å komme ned der og spurte om de kunne komme inn. Og de begynte faktisk å danse også. Herregud, det var jo helt noe nytt. De var interessert i lokal nybegynnergruppe når det var dans på Tveiten hver fredag. Hver lørdag, mener jeg. Og det var jo dans overalt, og Bergens Tidende hadde jo avisen full av dansannonser. I flere sider, faktisk. Her ser vi det dans på Bergen. Med David Dean and the Swinging Ballad. Han holder på ennå. Selbjørn og Telstar spilte på Holmaknappen på Vonheim, Tveit. Ja. Og Tune, så det var Teddy Nelson selvfølgelig. Det er Parsjes. Er det noen som husker han? Ja, kjempe, kjempe. Det var jo en av de som kom lengst av de lokale den gangen. Han opptrådde jo mange ganger i Nashville og ja, så ja, men flere og flere samlet seg utenfor låven der som vi øvde, og noen ganger så fikk de komme inn, og det var jo stort når de begynte å danse, og der var jo Gerd Ravnanger, og det var Annie Dueland, og de der store jentene, sånn, herregud. Og så var det de som var litt yngre, så påstod de at de småjentene, de ble jaget vekk derifra, sånn, fordi jeg kan ikke huske, de har litt sånn selektiv hukommelse, men det var ikke så interessant med småjenter, det var gøy når de der store jentene kom og danset og sånn, så der. De hadde jo ikke sjans, det var ikke det. Men vi gjorde jo visse fremskritt, men så vi kom til 1966, så måtte vi ha en bassist med for å bli et skikkelig band. Og da visste vi hva vi skulle gjøre. Vi kjente ikke til noe bass, og ingen som spilte bass, men bass, det var bare sånn som vi hadde sett på avstand. Når vi stod nede på ungdomshuset på Tveiten, og kikket inn dørene, sånn, liksom når noen kom ut fra danselokalet, så var det en sånn liten plattform, så vi kunne stå og kikke på de som spilte på scenen. Nå er det sikkert mange av disse grupperne her. Og da fikk vi se at de hadde bassgitar med. Og det gamle ungdomshuset på Tveiten, det så faktisk ut sånn som dette her. Det var det som jeg snakket om, brant. Så den døren der gikk opp, så måtte vi stikke hoden inn og se. Så fikk vi da se dem på bassen. Og høsten før, høsten 1965, så hadde jeg begynt på realskole på Flå. Og nå er det litt sånn, der har vi den, sånn ser det ut. I Flå den gangen. Der traff jeg masse nye folk, selvfølgelig, fra andre steder på Askøy. Og blant annet Helge Torkelsen, som bodde på Erdal, og han kjente igjen en kar fra Tveitevågen, Kåre, som også kjente en annen som het Oddvar, og de hadde felles interesser. Og Kåre Herland, han fikk tilbud om å bli vokalist. Og Oddvar, han fant ut at nå skal jeg bygge meg en bassgitar på sløyden.
Ja da. Så det gjorde han også. Det så ikke så verst ut. Så kjøpte inn stemmeskruer og mikrofon og bassstrenger og sånn. Så ingen visste om hvordan strengene på en bassgitar skulle stå. Og langt mindre hvordan du skulle spille på den. Så om det var akkorder akkurat som på gitaren, vi har ikke peiling. Så det kunne bare ikke gå bra da. Hverken vi eller Oddvar falt ut av at, hvordan det skulle gjøres heller. Så vi hadde en liten debut på skolen, altså på realskolen. Heller miserabel debut av å si sånn. Vi innså det at Oddvar sin karriere, den kunne ikke bli særlig lang nå. Den ble ikke lenger. Og det ble jo for så vidt ikke for han Kåre sin karriere som vokalist heller, fordi at noen korte måneder da, hvor han prøvde seg som vokalist, så ble han fulgt av Helge Torkelsen, kameraten, helt var med på øving. Og så måtte vi nå se at kanskje han ikke var den rette, havnet på rett hylle, så det at han fikk sparken. Jeg beklager, Kåre. Jeg fikk avskjed på grått papir, eller ikke grått papir, men en brun brødpose. Så stod med korte bokstaver, du er kattet. Forferdelige folk, her. Så det var den. Men så skjedde forandringer, og vi skal ta imot den utvidede besetningen som nå ikke lenger kalte seg for The Ghost, men for The Rubber Souls. Vær så god, gutter. Ikke vær beskjeden. Nei, det er meg som går litt for. Nei, her er det, nå går jeg litt fort frem her, for at The Ghosts skal spille en låt til. Ja, og bare ta med deg de andre. For nå er vi nemlig kommet på... Nå er vi nemlig kommet på låven. Der vi øvde. Så... The Ghost skal spille en liten låt av The Rock. Want you back again. I want your love again. Said we're true before you walked out of me before. I tried to tell you, but you didn't want to know. This time you're different, the time to go. You gotta tell me you're coming back to me. You gotta tell me you're
you're coming back to me, you gotta tell me you're coming back to me, you gotta tell me you're coming back to me. I wait as the days go by, I long for the night to go by. I heard a knock on my door that never comes. I heard a telephone that hasn't rung. You gotta tell me you're coming back to me. You gotta tell me you're coming back to me. You gotta tell me you're coming back to me. You gotta tell me you're coming back to me. You gotta tell me you're coming back to me. You gotta tell me you're coming back to me. You gotta tell me you're coming back to me. You gotta tell me you're coming back to me. Ja, det är bra. Jag vet inte om vi var så goda den gången, men vi hade inte så gott utsikt här. Men det är en utsikt. Men jag föregrep begivenheten till gång, för att nu har vi kommit fram till det att vi trengte en basgitarr. Och det gick ju helt fel, sånt. Det gjorde det. Men det började ju att se förändringar allikevel. Och efter att Kåre då var blivit krattat brutalt av oss, så kom kamraten Helge Torkelsen och fick jobben då som vokalist. Och han hade då en liten signaturlåt. Och i tillägg så kom Ingvar Andreasen från Haugland, som hade varit ivrig och kikat på när vi fick den första elektriska gitarren som fortalte om. Han kunde spela bass. Wow! Du vet, vi får en bassgitarrist in, så går det ju bara rätt upp och va. Herregud, hur god vi är. Och här står vi, The Rubber Souls kallade vi oss nu. Ingvar med sin flotta äggformade Egmont bass, Helge Torkelsen, ungdomen på vokal. Ja, han har visst stativ där, och eller så måste vi bruka sån lampestativ som du ser här. Jag har alltid råd till. Jag har alltid råd till sista nya på säsongen. Ja, ja. The Rubber Souls, 1966. Och Helge, han hade då en signaturlåt som han kunde skicklig. Han kunde nämligen synge en låt av Herman Hermits, No Milk Today. Men det var grejt. Då fick han den jobben där. Och nu ska vi då ta emot The Rubber Souls anno 1966. Som ska spela No Milk Today. Jag vet inte, Helge, har du lust att hoppa och synga, eller är det grejt att... Husker väl inte texten. Jag är en stund sedan. Jag ska få lov att presentera dessa käcka ungdomen lite senare. Men idag är det The Rubber Souls, No Milk Today. Varsågod, gutta. No milk today, my love is gone away. The bottle stands for love, a symbol of the tongue. And today it seems a common sight, but people passing by don't know the reason why. How could they know just what this message means? The end of my hopes, the end of
all my dreams. How do they know the palace seraphim behind the doors with my love ranger queen? No mail today. Sight for people passing by. Don't know the reason why. But love is a place lonely. All that's left is a place, just to up to down. No mail today, doesn't always show the company was here. We turn out into day as music plays. The faster that we dance, know that all at once, the start of our romance. How could they know just what this message means? The end of my hope, the end of all my dreams. How could they know the palace there had been behind the door by the ranger screen? No mail today, my love has gone away. No, his company was gay. But all that's left is a place dark and lonely. I turn around on the main street back of town. Never I'm think of you only, just to up to down. No mail today, my love has gone away. It stands alone, a symbol of the dawn. No mail today, it seems a common sight. But people passing by don't know the reason why. How could they know just what this message means? The end of my hopes, the end of all my dreams. How could they know the palace there I've been? Behind the door, my love ain't a scream. No mail today, my love has gone away. The bubbles have the low, a symbol of the dawn. But all that's left is a place dark and lonely. A terrace town with a mean street back of town. But all that's left is a place dark and lonely. A terrace town with a mean street back of town. But all that's left is a place dark and lonely. Terrace house in the mean street back of town. But all that's left is a place dark and lonely, just to up to down. Når vi var blitt såpass gode, så jeg må jo fortelle om Ingvar. Han hadde jo fått denne bassen, og så kjøpte seg en skikkelig bassforsterker av Audun Jakobsen. Og klart å skrape, vi har klart å skrape penger til en Hagstrøm-gitar. Der kjørte vi to gitarer innpå og en mikrofon. Så den som spilte høyest, den fikk lyden igjennom. De andre ble kvelt. Ja, og så får jeg ikke snakke om ekkomaskin. Ja, det var jubel. Kjøpte jo på avbetaling, selvfølgelig. Mamma måtte skrive under på kjøpekontrakten. Det var ikke få. Men vi måtte jo skrape penger sammen, så vi klarte å betale avdragene. Så vi måtte jo ta på oss alle mulige slags jobber som vi kunne oppdrive. Og moren til Atle, hun sa det at dere kan grave en grøft nede i Båteviken der, for da får vi penger fra det der landskapsfondet, eller hva det heter. Så der skal dere få penger. Vi gravde og gravde nede i... Vi måtte jo ha penger til instrumenter, selvfølgelig. Yes, The Rubber Souls, vet du, oppkalt etter Beatles-platen som kom i 1966. Nå begynte det å skje litt forandringer, fordi at Håkon, han hadde funnet sin kjæreste. Forresten, jeg skulle hilse til han, han bor i Stavanger nå. Han kunne ikke være med oss, men alle de som kjenner han skulle overbringe hilsen. Han ble opplatt av kjæresten, og så mistet hun interessen å spille i band.
Og da måtte vi jo da kalle inn andre folk som var kyndige på det området. Og det var Jarle Lygre. Han hadde kjøpt seg en flott Yamaha sologitar, som han står med der i hvit bukse og gitar. Og så var det at en ung fyr med brylkrem i håret. Vi var jo sluttet med det for lenge siden. Jeg fikk jo beskjed av lærerne, jeg måtte klippe meg til neste historietime, hvis ikke så ble det kastet. Men han holdt noe på brylkremmen. Og Helge, han fikk låne da slagverket mitt. Og fordi at han fikset en takt som jeg ikke klarte helt å fikse. Så det at, og da han, da var jo han mye bedre å spille enn meg. Så det at da kunne han spille trommer, og så kunne jeg overta vokalistjobben. Og Helge, han hadde da i mellomtiden, han røk jo ut av bandet, eller han sluttet og frivillig, jeg vet ikke hva, jeg kan ikke huske akkurat det der. Men han ble jo vekket noen måneder, og når da Jarle kom inn, så, og Ingvar med sin, her har han fått sin ny bassgitar, og en mye større basssøyle, og det må jeg også fortelle om, den forsterkeren som står oppå der, den hadde sånne der metall, det var en radionetteforsterker. Den er sånn med metall overbygg, og så var det sånne kjøleribber, for dette her var jo rørforsterkere. Og den ble jo jækla varm etter en stund, sant? Så når vi da hadde spilt 45 minutter, så var vi jo sulten, og så når vi begynte å spille, så la vi noen pølser opp på forsterkeren. Og etter første pause så var pølsene varme, og da... Ja da, tenkte jeg jo på at det rant fett ned i mellom, så det gikk jo lukte litt grann. Men, og her ser vi da, her hadde jo, vi kjøpte jo høyttalere i løsvekt, og bygget selvfølgelig utstyret selv. Som dere ser, så har ikke vi råd til trekk og sånn foran høyttalere. Vi prøvde å male, men vi har ikke nok maling heller, så det... Og her... Sangsøyler, de hadde vi fått trekk for, du ser, vi har spikret for dem. Og de var vi stolte av, fordi at da kunne vi bruke mikrofoner med egen forsterker ut, så da slapp vi å bli kvelt av gitarlyden i forsterkeren. Som sagt så hadde Helge funnet ut at han kanskje var rett som vokalist, og han kom tilbake igjen, og jeg hadde overtatt som vokalist, som dere ser der, står og vinker til fotografen. Og Helge, han hadde kjøpt seg en 12-strengs ekogitar, lert seg noen grep. Da var han god nok til å begynne i band igjen. Så sånn var det. Og Atle, han hadde jo da funnet ut, før det bildet der, det bildet kom litt tidlig, så må jeg improvisere litt her nå. han hadde da... funnet ut at han var jo en idrettsmann. Han trente og trente og trente. Og fant ut at nå har ikke jeg tid til musikken lenger, fordi at han var begynt i guler og løper orientering. Så han fant ut at han ville ut av, eller han kunne ikke konsentrere seg om begge deler. Men all den treningen, den ga jo resultater. For året etterpå, i 1968, så ble han Norgesmester i orientering. Norgesmester i orientering. Kan du tenke deg, han var på fjernsynet. 60-årene. Vi kjente en kjendis. Herregud. Fra Ravnanger. Nei, det var stort. På det tidspunktet her, så hadde vi fått lov til å øve i ungdomshuset på Tveiten, det som brant ned, det var før brann. Og takket være da Harald, og der står vi og poserer, og da har vi fått se Beatles-pass. Og det er han, gutten med brylkrem, som vi snakket om.
Og vi andre hadde jo litt sånn litt lengre hår og sånn, men han holdt på brylkremen så lenge, men det var ikke så lenge da. Harald Ravnanger, ildsjel på Ravnanger, han var formann i ungdomslaget Viljen. Kjent for sneipen i Munnviken. Egentlig en knakende kjekk kar. Utrolig kjekk kar. Gikk bort alt for tidlig. Men det er en annen story. Men han lot oss få øve i ungdomshuset på eget ansvar. Og at vi ikke slapp noen inn mens vi øvde. Fikk nøkler. Det var ikke alltid det holdt opp. Plutselig en dag så tok han oss på fersken med masse folk nede i salen. Ut. Ja da. Men vi ble jo litt sånn fortrolig med å opptre på en scene da. Og så fikk vi testet ut det der hjemmesnekrete anlegget som jeg fortalte om her i stedet. Det var jo sponplater og høytaler i løsvekt. Og alt vi klarte å skrape sammen av penger, det ble brukt. Kjøpe stadig bedre utstyr. Vi kjøpte på fellesen, og måtte jo som sagt, her ser jeg at vi måtte jo ta alle mulige drittjobber, men det resulterte i at vi fikk stadig bedre utstyr, og hei, det er forstått. Ja. Jarle, han hadde funnet ut at han nå skulle han kjøpe seg en fussboks, så han fikk litt vreng på gitaren. Da var vi så ivrige på denne fussboksen at når han hadde fått nok penger, så tok vi skolebussen til Kleppestø, tok fergen over til byen, inn i Vestre Torvgate der Bjørkås musikk holdt til, stod og ventet på at Bjørkåsen skulle komme og åpne butikken for å kjøpe denne fussboksen. Og han hadde vel aldri opplevd noensinne at det sto folk og ventet på han utenfor en musikkbutikk så han skulle åpne så vi kunne kjøpe fussboksen. Og dette var jo en sånn fussboks med pedal. Og så var det et batteri inni, men Jarle han syntes at det batteriet varte ikke så lenge, så han klistret sammen en kube med sånne der flate batterier, koblet de sammen, teipet rundt, så hadde han en svær klosse ved siden av pedalen, sånn at det der skulle vare lengst mulig. Vi var jo veldig, veldig oppfinnsomme. Men når vi hadde fått den jukeboksen, så måtte vi på skolen, sant? Og vi kom jo litt for sent, det var jo greit nok. Men det ble ikke så mye lekser den dagen, for da var det rett opp på rommet til Jarle å prøve denne fussboksen. Og den funket jo. Så det. Men etter hvert så var vi blitt såpass gode å spille at det var begynt å komme inn små spillejobber her og der. Først lokalt. Den første jobben vi hadde var på Ramsøy. Og hvordan skulle vi få dette fraktet utover? Den gangen gikk det ferge til Ramsøy. En liten ferge fra Hanekøy. Nei, det var en håndvogn det. Ned i Ravnagerkrysset. Vente på bussen, ned med bakluken, inn. Og så var det samme greiene ute på Hanøy Kai og lempet dette her ombord i denne båten, motorbåten, eller hva det var, for det gikk for fergen. Og så over til Ramsø, der sto de klar med en håndvogn der, de der med to hjul som du skubbet foran deg. Fraktet det opp til denne barakken, som de kalte ungdomshus, som var en sånn tyskerbarakk her og sånn. Jo da, nei, så da fikk vi begynt å få litt rutine, kan du si, at nå var vi begynt å opptre. Atle Jakobsen, han var som sagt vært en orienteringsløper, så nå det blir utskiftinger, så fant vi ut at vi måtte ha et nytt navn igjen for tredje gang. Da var det bare meg igjen som var fra starten av. Så var det sånn at alle bandene de begynte med sånn The Apaches, The Jivers og så videre. Så vi fant ut at det var litt for kjedelig å ha det der
T-H-E foran navnet, så vi måtte vi finne på noe annet. Og da var det nemlig Atle som kom opp med Second Power Unit. Wow! Oh! Og det synes vi var så tøft. Og så var det litt tøft av Atle å kunne liksom skjenke oss det navnet, fordi at da var jo han allerede sluttet i bandet. Og dette her var da 14 dager før vi skulle ha vårt første store spillejobb på 17. mai på Tveiten, som vi kallte Bjørklund Tveit. Og vi måtte jo ha reklame. Helge gikk i boktrykkerlære med sånne blygreier, som var den gangen. Og laget denne fantastiske markedsføringsplakaten for oss. Spiller når som helst og hvor som helst. Fantastisk, hva er det? Telefon 44 467. Det var to av oss som hadde telefoner hjemme lenger. Nei, det var stort. Men senere, vi begynte jo å spille igjen, det er en litt annen historie, sant? Så fant vi ut at vi skulle gjøre et liten vri på dette her med slagordet vårt. Spiller når som helst, hvor som helst, men ikke lenger for hva som helst. Jo da. Vi så bilder av bandet her i sted, Second Power Unit. Sånn så Roald ut når han hadde sluttet med brylkremmen. Skikkelig Beatles-fleiser. Jeg tror vi gikk opp i Øvregaten, for der var det en frisør som hadde spesialisert seg på å klippe disse langhårete guttene. Og de ble jo sånne skikkelig stylet, og det var bilder av The Hooligans, ja, hele bandet der som vært inne og fått shinet seg og tatt bilder av det. Brukte han som reklameplakat i vinduet. Og hjelper meg hvor mange kunder han klarte å score på det der. Fordi at jeg var nede i Nattland i Komediabakken, og ble jo skrellet til en gang for alle, for å si sånn. Gud faen med seg brante da. Men vet du hva som gjelder beskjedene? Jeg klarte jo ikke å si nei, du må ikke ta det her. Ja. Nei, med det. Nå består vi av Ingvar Andreasen, Helge Torkelsen, Roald Ravnanger, Rolf Erik Veland og Jarle Lykkere. Second Power Unit. Yeah! Sånn kom rocken til Ravnanger. Og nå skal jeg få lov til å presentere denne originalbesetningen sånn som det ser ut i dag. Og ja, vi har jo forandret oss litt, men men utrolig stedig at vi har det fremdeles originalbesetningen. Så vi har fått med oss en på keyboard i nytt medlem, som vi kaller han. Begynte i 1995. Men jeg vet, i vår alder så går tiden så jæklig fort. Vi skal agere som Second Power Unit på sin første spillejobb, ordentlig spillejobb, 1967, 17. mai. Der vi spilte da på Tveiten, har han engasjert, så det heter, av nevnte Harald Ravnanger, som var formann der i en årrekke. Og det var liksom starten på det hele, men dette her var jo bare begynnelsen. Og vi er utrolig heldige, alle sammen, som kan stå her. Hvor mange år blir det siden?
Ja, det er akkurat denne hoderegningen, nå er kalkulator og sånt. Men 53 år etterpå, stå og fortelle en sånn historie om hvordan det startet. La oss presentere Second Fall Unit. Ja, nå skulle den gått opp. Kjekt å se altså, så mye. Kveld ikke slutt. Vi skal få med artistene her. Guttene som har spilt. Hvor er de? Oi, de er så beskjedne at de sitter. Ta imot The Ghosts and the Rubber Soul. Tar vi The Ghosts, Alvin Sekkingstad.
Herr Herman Vereide Vistnes. Gitle Strandahl Torgilstveit. Oliver Danielsson. Så går vi over til Robert Souls. Og da begynner vi med Johannes Løken. Jakob Danielsen. Nino Asten. Og til slutt Benjamin Haraldsen Util. Yes, det var de yngste. Så kan vi gå over til de eldste, da, selv om de fleste regner med vet hvem som er hvem her. Men vi har på trommer her Roald Ravnan Ragnar. Helt fri for brylkrem i dag. Ja. Så har vi Jarle Lygre. Ingvar Andreasen. Helge Torkelsen. Per Anders Hjelseth, som det ferskeste medlemmet. Og så må vi ta hovedpersonen til slutt, tenker jeg. Min kjære. Rolf-Erik Wæhler. Dere skal få klappe mye mer senere i kveld. Fordi at har jo egentlig vært litt lenger enn vi tenkte. Ja, du snakker i lange baner. Men det skal vi ta senere i kveld, Rolf. Men nå kan alle få lov å trekke ut i foajeen. Så skal vi gi beskjed når vi åpner opp igjen her. For da blir det bord og stoler, og det blir veldig koselig her inne. Så ut og få noe å drikke og spise og alt. Så ses vi igjen.